Oh. Oh. Satt mot det nå? Nei, men gjorde det først. Ja, ja. Nei, det ikke rom for det her. Nei, ikke det setter jeg. Først, så vinner jo med 8 den. Det var 11 nå. Ja, men vinner jo med 8. Ja, visst. Oppen 5, 11 sammen. Skadefro. Full av. Full av. Skjønt meg til å stå, så er det greit at vi går videre. Han skyr nok overbevisende, tenker jeg. Okay. Hvor lenge? Veldig kort. Thank you. Good luck for this afternoon. Thank you.